the Dutch team, Ramsey, Angela, Van Diepen, Dobber en Agar. Joachim her har vel 47-04, er det det? Se om han kan greie å henge med løpere som i utgangspunktet har bedre pers, men perser ikke stort verdt i en stafett. Det ser ut som det laget innenfor oss Portugal som går sterkt her. Portugal doing quite well and even better the Turkish team. Turkey is going to be in the lead after the first leg unless something extraordinary happens during the last 120 meters of this leg. Turkey is there. He's probably hungry then, fighting for their survival along with the Dutch team. Norge nå det Luca Thomsen som løper. Han løper på 47-97 i år. Han junior og greier seg fint her forløpig. Jeg ser jo at det tyrkiske laget i en klasse for seg, og de har Coppello på siste etappen, så de blir vel ikke til å ta igjen, skal vi tro. Portugal har passert Norge, og vi i øyeblikket sist, og så kommer Luca med en skikkelig karamell inn i svingen der. Men Tyrkia er klart i tet. Det nederlandske laget kommer sterkt her nå. Så har Portugal svingt seg opp gjennom denne etappen. Turkey clear in lead to the Dutch team. Portugal, Hungary, Belarus and Norway. Ja, vi hadde 47-7 her på Luca på denne etappen. Skal vi se på Fredrik Øvring som løper her da, og som tar en mann i en jafs. Vi må se om han kan hente inn enda noen. Ja, det ungarerne er det som ligger sist her, og de har jo hastverk mer enn alle de andre. Med ryggen på Hviterussland. Fredrik Øvring som har hatt et fenomenalt mesterskap her, og her viser han seg fra sin beste side. Kanskje til og med portugiseren skal begynne å bekymre seg for hva som kommer til å treffe ham mot slutten av dette løpet. Så kommer ungarerne tilbake her. Turkey in the lead, Netherlands, and there is a close race between the other four teams. For the Netherlands here, Terence Agard trying to keep up with the famous and fabulous Coppello. But there's no respect coming into the last bend here, it's up on the shoulder of Coppello. Så Einan vår mann på denne etappen. Det ser ut som han sliter litt med å komme i kamp. Men han tåler jo å løpe helt inn. Ja, Coppello fighting hard for Turkey to stay in the lead. He's going to win this in 3:06. And the Hungarian team. Ja, they're getting some points here, but the time is not sufficient.